Hei, jeg heter Sara, jobber i ungdomsteamet i Time kommune. Jeg heter Monica, og jeg jobber i ungdomsteamet i Time kommune. Vi er på skolen hver mandag mellom 10 og 12, sånn cirka, og synes det er veldig kjekt å snakke med dere. Og hvis det er noe, så er det bare kjekt om dere tar kontakt med oss. Telefonnummer vil bli lagt ut i lag med denne julekalenderen. Takk for oss! Takk for oss!